Mani, sa jeg. Takk for det. La meg begynne med å si at, det er på tide at de voksne politikerne tar inn over seg at klimakrisen er en reell trussel. Og i de aller fleste partiene ser vi nå større fokus på det grønne skiftet. Til og med mitt eget parti har begynt å snakke om det grønne skiftet, og bruker, vår partileder bruker ord som nullutslippssamfunn. Det mener jeg er veldig positivt, og ikke bare er det positivt, det er på tide. Fordi for hver dag som går, og vi ikke gjør noe for å omstille oss, jo mer drastiske tiltak må vi gjøre når vi er helt på enden. Så det er veldig bra. Og så mener jeg at politisk at det ikke holder med å snakke om det grønne skiftet, men at man også må fylle det med konkrete tiltak. Og der har jeg i hvert fall tenkt å utfordre mitt parti og min partileder på akkurat det, at det ikke må ende opp i festtaler, men at det må komme i konkret politikk. Det er det som skal til for at vi skal nå målene våre, er en klimadugnad av både politikere, av næringsliv, av kunnskapsinstitusjoner, for å kunne omstille oss til å bli en grønn nasjon. Og da mener jeg at vi må ta tak i vårt største problem. Vårt største problem er en oljeavhengighet som har vært, skal jeg si, et fantastisk eventyr for Norge. Har vært med å bygge opp mye av den velferden vi har i dag. Men på et tidspunkt så må vi si stopp. Og der mener jeg at dette er en debatt som politikerne også må ta. Når skal vi begynne å trappe ned? Fordi for hver dag som går så tildeles det nye konsesjoner. Der er AUF veldig tydelige. Vi bør stoppe tildeling av nye konsesjoner. Der mener vi at det som finnes i dag av felt og installasjoner, at man kan holde på der i 50-100 år til. For hver dag som går og vi tildeler nye konsesjoner, nye leteområder, der sier vi indirekte til, eller faktisk direkte til oljenæringen, at fortsett å investere i oljenæringen, fordi dere får nye konsesjoner av oss. Jeg mener at norske politiske systemet, eller politiske partiene, må ta en debatt om dette her. Når skal vi stoppe? Når skal vi omstille oss? For jeg tror så lenge vi tildeler nye konsesjoner, så sier vi til næringen, slapp av, det er arbeidsplasser der. Jeg var i Arendal i sommer og møtte en bedriftseier som jobber som hvor bedriften hans er konsentrert rundt oljenæringen. Han har leverandørbedrift. Og det bedriften hans leverer er en slags beskyttere for alle disse rørene som går under vann. Slags sånn metallbokser, la oss kalle det. Han og flere bedrifter, blant annet Siemens, har gått sammen om å utvikle en gigantisk skrue som man skal installere under vann for å utvinne tidevannskraft. Det som var hans utgangspunkt som bedriftseier eller som CEO for en leverandørsbedrift var at fremtiden er fornybar. Vi kan ikke fortsette i den stien vi har gjort til nå. For at vi skal kunne være konkurransedyktige om 10, 15, 20 år, så må vi også omstille oss som bedrift. Vi kan ikke fortsette i oljesporet. Så dette her gjør de ved siden av å levere produkter til oljenæringen. Jeg tror på en sånn endring. Jeg tror ikke på et grønt skifte over dagen. Jeg tror at det må gå skrittvis, og dette her er en måte som næringslivet kan bidra med. Og grunnen til at denne bedriften har valgt den veien er at man har tolket signalene fra en del politikere om at vi må omstille oss. Det er det ene. Konkrete tiltak. Jeg tror hvis vi skal gjennomføre det grønne skiftet, at det ikke handler om et konkret tiltak, men det handler om mentalitetsendring. Fordi miljøpolitikk og klimapolitikk må gjennomsyre alle våre politiske tiltak. Det må gjennomsyre kunnskaps- og utdanningsbiten. Det må gjennomsyre egentlig alle punkter
på i det politiske. Vi må satse på kollektiv. Vi må satse på fornybar energi. Vi må satse på kunnskap. Hvis du spør i dag en ingeniørstudent på NTNU, hva vil du, hvor vil du jobbe når du ferdig utdannet, så vil de si oljenæringen. Jeg håper at den samme studenten sier jeg vil jobbe innenfor fornybar i fremtiden. Det er det som må være målet vårt. Og så mener jeg, vi har jo Arbeiderpartiet og LO har vært bekymret ganske lenge for at hvis vi sier nei til det ene, så sier vi nei også til arbeidsplasser. Jeg mener at det ligger mange arbeidsplasser i det fornybare. Hvis vi ser opp til nord, for eksempel, så er det masse ressurser i fiskerinæringen, oppdrettsnæringen, i turismen og så videre. En del rapporter som Næring- og handelsdepartementet har laget, viser at det er opp til 26 000 nye arbeidsplasser i nord bare, om 15-20 år. Så jeg tror på det grønne skiftet, men da tror jeg at man må ha en klimadugnad. Der må alle bidra. Takk for det.